Det er enkelt å legge nye pasienter på trallen, og skuffer kan flyttes på trallen uten å fjerne innhold, da skippen i skuffen følger pasienten som lagt inn. Det meste av problemet vi har hatt som regel brukerfeil, der det ikke folk vet hva som skal gjøres hvis internettet koblet av på trall og så videre. Hei og god dag! Vi takker for invitasjonen til dette webinaret. Vi er da Mai-Kristin Trøan og Julia Sanders, og vi jobber begge som sykepleiere ved Bindal Helsetun i Bindal kommune. I innledningen så vil vi dele våre erfaringer med bruk av digitale legemiddeltraller og lukket legemiddelsløyfe gjennom snart 3 år. Våre leverandører av digitale hjelpemidler til legemidler er levert av Vingemed. Vi kommer til å vise opp bilder om hvordan vi praktisk bruker systemene og forklare hvordan de fungerer. Vi vil fortelle våre historier med erfaringer rundt både tidsbruk, kvalitetssikring og så utfordringer med mer. Og så tar vi en runde etter webinaret der vi kan stille spørsmål til oss. Her er da den type trallon vi har på sykehjemmet. Det er legemiddeltraller for 20 mennesker. De ergonomiske og driftsikre traller. Her er den nye generasjonen mobile arbeidsstasjoner for administrering av legemidler til pasient. Medling bidrar til at riktig legemiddel kommer frem til rett pasient. Løsningen er spesialdesignet for å redusere menneskelig feil og støtte arbeidsprosessen for en lukket legemiddelsløyfe. Vi har 3 stykker på 25 pasienter, og vi har vært skuffet som passer en ukesdosett i størrelse midi og får da plass til øyedropper, behovsmedisin og lignende. Vi har 8 skuffer på hver trall. Det finnes både mindre og større skuffer å få fra leverandør. Til venstre vises vinduet for innlogging. Og her ser dere bildet av hvordan skjerm til pasienten ser ut. Da kan pleier være dobbeltklikk på pasient for å åpne den aktuelle skuff. Skuffa har automatisk nedtelling, der den lukkes etter 10 sekunder hvis den ikke blir tatt ut. Ja, så skal vi dele litt erfaringer med bruk av legemiddeltrallon. Kvalitetssikring. Vi har full oversikt over hvem som er inn på trallon til enhver tid. Det er trygt for pleierne hvis det oppstår avvik i dosetter. Vi bruker ukesdosetter, og når vi har brukere på kort tid som har multidoser, er det plass til 1 vekka av gangen i skuff med multidose. Det er enkelt å legge nye pasienter på trallon, og skuffer kan flyttes på trallon uten å fjerne innhold, da skippen i skuffen følger pasienten som lagt inn. Hvis det skulle bli strømløst eller at internett er ned, kan alle skuffer løses ut med en egen nøkkel. Trallon har oppkoblet skjerm der vi har tilgang til fagsystem og lester vi bruker til medisin utenom dosett, såkalt et papirløst system. Vi kan kvitte på medisin samtidig som vi deler ut. Pasientene kan også se journalen sin når vi bringer med oss hele trallon inn til pasientrom. Trallon kan stille inn sette pleier i høyden, og vi kan bruke dem settende. De er veldig enkle, utformet og brukervennlige. Vi har også tilgang til elektronisk oppslagstavel og stokkartsystem på trallon. Utfordringer vi har hatt med trallon da, det er at den ene trallon fikk et batteriproblem etter kort tid. Det ble byttet. Noen slitasjedeler har vi også fått byttet. Vi har tett dialog med support og forhandler, sånn at de her feilene ble fort løst. Det meste av problemet vi har hatt er som regel brukerfeil, der det ikke folk vet hva som skal gjøres hvis internettet koblet av på trall og så videre. Og stoppkart lukket legemiddelsløyf. Med legemiddelkabinettene MedSmart fra Stokkart får man automatisk hjelpemidler for oppbevaring og klargjøring av legemidler som minimerer risikoen for istandgjøring av feil medisin og gir en totaloversikt over medisinene i sanntid. I tillegg motverker man misbruk av legemidler, reduserer svinn, samtidig som man optimaliserer innkjøp av legemidler. Det bildet som dere ser her, det er den typen medisinkabinett vi har. Men vi har kun den hovedmodulen med skjerm. Vi har også skap på medisinrom som er nummerert, som vi selv har lagt inn på kabinett for preparater som ikke trenger å være låst inn. Det er fingeravtrykksleser, BioID,
som tidsbesparende ved innlogging og bevitning. Her ser dere det første bildet som kommer opp på kabinettet når vi skal logge inn. Og her vises et bilde av hovedmenyen. Alle pasienter legger under sykepleiefunksjoner. Lagerstyring og innstillinger er kun for superbrukere. Rapporter inneholder lagerrapporter. Der under er det også en del ekstra funksjoner som tilhører superbrukere. Der vi kan for eksempel ta fram rapporter på medikamenter som ikke har vært i bruk over lang tid. Her er rapportene etter stor hjelp når vi skal rydde opp i skapet og ha en plass til andre medisiner. Her ser du bilder av framgangsmåte for uttak av medisin. Til høyre skriver du inn medisiner som skal tas ut, og så velger du rett preparat. Det her bildet er da det som kommer opp når du skal velge hvor mye du skal ha av et preparat. Og i hva slags lomma du finner det. Og her ser du da skuffene med plastgardiner der det befinner seg A- og B-preparater. For å ta ut dem, så kommer det først opp en beskjed på skjermen der du må telle og bekrefte antall medikamenter i lomma. Gardinskuffer A og B ser ut som den til høyre på bildet på høyre. Der åpnes kun den aktuelle lomma som med preparatet du skal ha. Og bildet til venstre viser hvordan preparatskuffen ser ut, og da kommer det opp et lys i veggene der rundt det preparatet du skal ha. Her er bildet som viser hvordan vi går fram for fjerning av utgåtte medisiner. Da trykker vi på lagerstyring og deretter utløpte medisiner. Kabinettet går da gjennom en lest for utgåtte medisiner og åpner skuffa i den rekkefølgen. Og vi bestemmer selv om det utgåtte medikamentet skal fortsatt være i lagerbeholdning, for da legges det inn i plukkelet som vi bruker for å bestille medisin på apotek. Ellers så kan vi velge å tømme lomma hvis det ikke lenger er behov for det. Stockart har en egen modul vi kan bruke på alle PC-ene som er tilknyttet fagsystem. Vi kan via herinn bruke lagerbeholdning. Det gjør jobben vår lettere på legebesøk eller ved telefon fra sykehus, der det blir spørsmål om vi har forskjellige legemidler. Vi skal få slett oversikt over hvor mye vi har, og eventuelt om det må bestilles. Og via her i området har vi det som kalles NurseConnect. Det det vi bruker når vi skal legge opp dosetter. Vi har hver nattevakt legger inn bestilling til kabinett for hver enkelt pasient. Hver natt tirsdag. Dosettopplegging neste dag går da raskere, da alle medisinerne er bestilt fra skapet via NurseConnect på forhånd. Via NurseConnect får vi jo pasienter som vi uttaker. Vi velger aktuell pasient, og deretter så plukker vi medisinene fra pasientens legemekort og lagret i NurseConnect. Og det blir lagret i 24 timer. Vi velger plukkles på hver pasient, og skapet går gjennom den, og viser hvor mye vi skal plukke av hvert preparat. Vi har også etter her en tradisjonell kontroll av alle dosettene. Da skal vi dele litt om våre erfaringer med bruk av legemiddelsløyfa. Gå på tidsbruk. Vi opplever at det er tidsbesparende på flere områder. Ved uttak, spesielt ved A- og B-preparater. Vi bruker mindre tid ved å holde kontinuerlig oppdatering av utløpsdato, da vi før må ta skippertak i å rydde på medisinrom for utgåtte medikamenter. Det tar nattevakt ca. 45 minutter å legge inn medikamenter via NurseConnect. Dosettoppleggingen tar ca. samme tid som før vi fikk skap, men vi har i tillegg en tredje kontroll med tanke på NurseConnect som blir lagt opp i dag i natta i forveien. Og så A- og B-regnskap. Det som vi før måtte levere inn av A- og B-regnskap hver tredje måned, er nå innunder Stockart. Institusjonsleder kan ta ut regnskap direkte fra programmet, og det gjøres nå hver sjette måned. Det er veldig lett å gå etter avvik når de oppstår. Vi kan se hvem som er inn på skapet og hva slags pasient de har vært inn på. Superbrukere skriver da forklaring på avviket, og avdelingsleder kan lukke avviket. Det er ikke behov for å være to ved uttak av A- og B-preparat, men ved oppfylling fra apotek til skap kreves det vitne. Hvis vi tar ut et medikament som vi ikke får bruk for, kan det returneres i kabinettet.
Det en egen skuff som A- og B-preparat skal returneres i. Det superbrukere som har ansvar for å tømme returskuffa, og det her må gjøres med et vittne. I forhold til lagerbeholdning, så det superbrukere som har ansvar at vi den hver tid har rett beholdning på kabinettet. Vi kan via allokering bestemme hvor mye vi trømmer av de ulike preparatene. Her justerer vi fortløpende ut fra behovet for å unngå at vi får så mye eller for lite. Vi har via Stockart hele tiden oversikt over hvor mye vi har lagerbeholdninger. I forhold til oversikt og utløp av medisiner, så har vi nevnt det tidligere at vi har veldig god oversikt over det. Og når det gjelder kvalitetssikring, så opplever vi at vi, når vi tok i bruk her i systemet og uttak av medisiner, og spesielt av B, så det mye tryggere. Da vi som sagt har full oversikt over hvem som har brukt systemet og når. I en ny integrasjon så skal det ikke være mulig å ta ut medikamenter på en pasient som vi ikke bruker, men nå så har ikke vi det mot oss. Vi har også et lås på et kjøleskap som knyttet til kabinettet, og vi har beholdning der også. Og som med sikkerhet så lås ikke ut skapet medisin som er gått ut på dato. Vi har god kontroll på lagerbeholdning via systemet og skaper helt oversikt over romtemperatur hver time. Når det kommer til bestilling av medikamenter, så det hos oss fire stykk superbrukere, og det i hovedsak vi som tar ukesbestilling fra apotek. Da bruker vi plukkliste som vi får fra kabinett med oversikt over varer som trenger oppfylling. Vi bestiller via Aponet, som er Apotek 1 sin nettbutikk for bedrifter. Stockart-systemet sender denne plukklista til nettbutikken, og vi kan finne den tilbake der og bekrefte bestilling. Når vi så mottar pakke fra apotek, går vi gjennom at pakkeinnhold stemmer med plukklist og antall, og vi godkjenner det, og da kan vi legge medikamenter rett i skapet. Skapet går automatisk gjennom hver lomme for påfylling. Og opplegging av bosetta har vi jo nevnt litt tidligere, men det bruker vi nok mer tid i oppstarten av når vi tok i bruk systemet, enn vi erfarer nå, da vi har vært mer kjent med systemet. Og så utfordringer da, som vi har hatt. Vi har hatt noen oppstartsproblemer de første 3-4 månedene, og da skapet var en del ustabilt, skjerm låste seg, og vi fikk mye feilmeldinger. Det visste jeg at hele dataskjermen på skapet måtte byttes ut. Og vi erfarte at vi fikk god oppfølging fra support hos leverandør. Det naturligvis en del problem i oppstart med et nytt system, og vi opplevde noe motstand i playergruppen. Det store forskjeller på alder og interesse for å implementere en ny teknologi. Har brukt en del tid på opplæring og motivering for at alle skal kjenne seg trygge på bruken av hjelpemidlene. Vi har nå hatt det her systemet i snart 3 år, men vi møter fortsatt på funksjoner vi ikke kan eller har tatt i bruk. Og vi får fortsatt tilbud om teamsmøter med leverandør for gjennomgang av utfordringer vi møter på. Selve kabinettet det produserer en del varme, og det er ikke kjøling på selve kabinettet. Vi måtte derfor få kjøpt inn en varmepumpe til medisinrom som vi bruker til kjøling, slik at vi holder temperaturen under 25 grader stabilt. Innloggingen med fingeravtrykk kan noen ganger være veldig sensitiv, og for noen er det vanskelig å bruke. Det er også en etikettskriver integrert i kabinettet. Denne fungerte ikke fra start hos oss, og det oppstod en del feilmeldinger og krøll og treghet i systemet på grunn av den. Det fikk vi løst med at leverandør kom og monterte på en ekstern etikettskriver. Etikettskriveren skriver ut klisterlapper med navn på pasient, medikament, styrke og dato. Og vi velger på Stockart hva slags preparater vi vil ha ut etikett på. Da har vi fått fortalt en del om vår bruk og erfaring med digitale hjelpemidler innen legemiddelhåndtering.